President, Miljøpartiet De Grønne har støttet beslutningen om å bidra med norske inspektører i den internasjonale kampen mot ISIL. Ikke fordi vi et øyeblikk innbiller oss at det er en lett avgjørelse som vil hindre, sikre at vi ikke blir involvert i svært kompliserte og uheldige tiltak, men fordi vi mener at vi pådrar oss et enda tyngre ansvar ved ikke å delta. Og så er Miljøpartiet De Grønne fullstendig enige med alle talere som har hatt ordet om at vi har en veldig uoversiktlig situasjon, og jeg kan ha registrert at forsvarsministeren har sagt at dette vil bli vurdert fortløpende. Kan forsvarsministeren konkretisere hvilke kriterier det særlig vil bli lagt vekt på for å vurdere hvorvidt det norske bidraget skal fortsette, og en framdriftsplan, inklusive hvordan Stortinget vil bli involvert i denne vurderingen? Statsråd Eriksen Søreide. Ja, president, for å ta det siste først, både utenriksministeren og jeg legger vekt på å ha en jevn oppdatering av Stortinget når det skjer nye ting, og det kommer vi til å fortsette med. Fordi vi mener det er viktig at vi informerer så godt som mulig om det bildet vi ser, hvilke utviklingstrekk vi ser og hvilke konsekvenser det eventuelt får for bidraget vårt og innretningen på bidraget vårt. Vi har i utgangspunktet fattet en beslutning om å stille bidrag til rådighet for inntil et år med mulighet for forlengelse. Det betyr at man fram til det året er omme, og for så vidt da før, må gjøre denne vurderingen av om vi kan si at oppdraget løses på en god måte. Det er særlig noen kriterier som er viktige. Det ene er, som jeg nevnte innledningsvis, sikkerheten til våre soldater. Det kommer til å være det avgjørende. Dersom ikke de kan operere under akseptabelt trygge forhold, så er det heller ikke aktuelt for Norge å operere, og det vil alltid ha høyeste prioritet når vi deltar i internasjonale operasjoner. Det andre er spørsmålet om vi får på plass ordninger og opplæringssystemer som gjør at vi kan drive opplæring på en god måte. Og det tredje er også den politiske utviklingen, at vi ser en samlingsregjering som bidrar til å gjøre oppdraget mulig.